Velkommen tilbake til dette selvhjelpsprogrammet for deg med panikkangst. I denne modulen skal vi fortsette der vi slapp og se nærmere på forskjellige katastrofetanker som ofte melder seg i forbindelse med panikken. Og så skal vi se på noen eksempler på passende eksponeringsøvelser. Når man driver eksponering, skal man som sagt finne situasjoner som er krevende og utfordre seg selv med så lite sikkerhetsstrategier som overhodet mulig. En lur strategi er å ta utgangspunkt i katastrofetankene når man lager sine egne eksponeringsoppgaver. Det mest effektive er nemlig at man oppsøker akkurat det man er redd for, fordi da kan man gjennomføre den mest effektive realitetstestingen. Og dette kan bryte angstsirkelen. Her er folk med panikkangst veldig forskjellige, og det som kan virke skremmende for en, kan virke helt ufarlig for en annen. Vil vi nå gå gjennom noen typiske katastrofetanker, så er det din jobb å finne ut av hva som passer for ditt vedkommende. Jeg er redd for at jeg vil miste kontrollen over meg selv. Det er veldig vanlig at man er redd for å miste kontrollen dersom man har panikkangst. Og det er jo ikke så rart med tanke på at selve panikken er noe man opplever å ikke ha kontroll over. Men her må vi ikke blande kontroll over seg selv med kontroll over angsten. Selve angstreaksjonen er jo en slags alarm som sier at du må passe på, være forsiktig. Dette er farlig. Når man får angst er man med andre ord ekstremt skjerpa og observant. I total kontroll av en selv. En bilkjører med angst vil være ekstremt skjerpa og følge intenst med på trafikken, i fare for at noe skal gå galt. Kanskje kjøre ekstra forsiktig og ekstra sent. I total kontroll med andre ord. Selv om det kanskje ikke føles sånn. Det er mye mer sannsynlig at en uskjerpet, trøtt eller overmodig sjåfør, uten noe angst, gjør en feil bak rattet. Mange er redde for at angsten vil kunne nå et ekstremt høyt nivå, som innebærer at man bare klikker og at man mister besinnelsen fullstendig. Men sånn er det virkelig ikke. Man har fullstendig kontroll over seg selv, selv om man ikke har direkte kontroll på angsten. Hvilke typer situasjoner og fornemmelser er aktuelle? Situasjoner der jeg er redd for å miste kontrollen. Følelsen av angst. Bilkjøring. Mens jeg tar kollektivtransport. I situasjoner der jeg er låst og ikke kan rømme. Som kino, eller innest på en benkrad, eller i et lukket møte. Ute alene i naturen. Eksempler på passende eksponeringsøvelser. Ta en biltur. Ta kollektivtransport. Gå på kino. Gå en tur alene i skogen. Oppsøk situasjoner hvor du føler deg låst. Her er et annet eksempel. Jeg holder på å få et hjerteinfarkt. Det er ikke tilfeldig at mange med angst er veldig redde for hjertet sitt. Dette er blant annet fordi hjertet er et ganske så bråkete organ som lager mye fornemmelser som man kan bli redd av. Selv om de egentlig er helt harmløse. Eksempelvis harde og raske hjerteslag, rytmeendringer, dobbeltslag og såkalt ekstra systoler, og svake hjerteslag. Og så er det jo sånn at ekte hjertesykdom er farlig. Og dette er en perfekt kombinasjon for å havne i panikksirkelen. Angsten kan utløse de kroppslige fornemmelsene som man frykter. Vanligvis kjenner man lite til sine egne hjerteslag, men gjett om man gjør dette hvis man er redd for at det er noe feil med hjertet. Signalet blir sensitivisert eller forsterket av hjernen fordi man er så redd. Akkurat som at lydene utenfor barnerommet virker så høye for deg som liten, om du var redd for at det var noe der ute som var farlig. Andre er redde for at hjertet tar skade av alle de raske slagene som kommer på grunn av angst. Her er det naturlig å undre seg. Er det sånn at et vanlig frisk hjerte kan ta skade av å slå for hardt for lenge? Og svaret på dette er et helt utvetydig nei, det er ikke farlig for et normalt frisk hjerte å slå hardt og lenge. På akkurat samme måte som at det ikke er farlig for en frisk person å dra på en lang og tung joggetur. Det å trene hjertet er jo faktisk sunt. Hvis du er redd for at noe er galt med hjertet ditt, anbefaler vi deg at du kontakter fastlegen din og forteller hva du opplever og hva du er redd for. Og så lar du vurderingen om din hjertehelse ligge 100% på legens vurdering.
Når du får en friskmelding, kan du gå i gang med eksponering og oppsøke den falske alarmen for å realitetsteste denne. Hvilke typer situasjoner og fornemmelser er aktuelle? Situasjoner som kan trigge rask puls, hvor jeg ikke kan få hjelp. Når jeg føler pulsen min. Dobbeltslag. Følelsen av stramhet i brystet. Når jeg leser om hjertesykdom. Eksempler på passende eksponeringsøvelser. Løpe på tredemølle så intenst man bare klarer for å få høy puls. Løpe raskere om du blir redd. Løpe utendørs. Gå i trapper med stetoskop hvor man lytter til hjertet. Være i folkemengder med mye folk for å trigge angsten og sterke pulsslag. Drikke mye kaffe som aktiverer kroppen gjennom koffein. Lese om hjerte, hjerteinfarkt og om folk som har dødd av hjerteinfarkt. Hyperventiler så hardt du kan i et minutt med skjerf bundet hardt rundt brystet. Katastrofetanke. Jeg vil besvime av angst. Det å besvime av angst har mye potensial for å sette i gang panikksirkelen. Det passer jo dårlig å besvime midt blant folk, og så kan det være farlig også, hvis man for eksempel kjører bil eller faller om eller noe sånt. Angst kan også utløse en følelse av fjernhet og svimmelhet, som kan ligne på følelsen at man holder på å besvime. Men er det sånn at mye angst kan gjøre til at man besvimer? Grunnen til at folk besvimer er at blodtrykket deres faller, så hjernen får for lite oksygen. Hva skjer med blodtrykket når man har angst? Jo, nettopp det motsatte. Blodtrykket går opp som en del av kamp- eller fluktreaksjonen. Dette betyr at det er ingen risiko for at man skal besvime av angst alene. Et unntak her er dersom man har blodfobi, som er et spesielt tilfelle hvor enkelte kan besvime av synet av blod. Hvilke type situasjoner og fornemmelser er aktuelle? Angstfølelsen som ligner på at man besvimer. Situasjoner hvor du er redd for å besvime, som stående mens du kjører bil, i folkemengder osv. Eksempler på passende eksponeringsøvelser. Kjøre bil og oppsøke angsten. Hyperventiler så hardt du kan i ett minutt for å fremme svimmelhet, så stå oppreist. Oppsøk store folkemengder uten mulighet for å sette deg ned. Oppsøk situasjoner hvor det har vært uheldig å besvime. Katastrofetanke. Jeg holder på å bli gal av angst. Angst fører ofte med seg en slags uvirkelighetsfølelse. Samtidig så kan skremmende panikkanfall gjøre at man føler at man mister kontrollen. Noen blir veldig skremt her og kan bli redd for at de holder på å bli helt gale, eller psykotiske, schizofrene eller alvorlig psykisk syke. Kanskje man ser for seg at angsten bare vil ta mer og mer plass, før man til slutt mister besinnelsen fullstendig. Er det sånn at angst kan gjøre en psykotisk, eller føre til at man mister grepet på virkeligheten, eller at man ender opp med å ta ufrivillig selvmord? Nei, det er absolutt ikke sånn det skjer. Det verste med panikkangst er angsten i seg selv, frykten for denne og hvordan kan innskrenke livskvaliteten. Det er ikke sånn at angst er et tegn på at man holder på å bli mer alvorlig psykisk syk. Nesten alle opplever angst i løpet av livet, men mer alvorlige former for psykisk lidelse er veldig sjeldent. Frykten for å bli alvorlig psykisk syk kan på ingen måte utløse alvorlig psykisk sykdom. Det samme gjelder for frykten for at man skal bare klikke og så gjøre noe forferdelig mot seg selv eller andre. Det at man er veldig redd for dette er jo et tegn på at man ikke ønsker dette. Hvilke type situasjoner og fornemmelser er aktuelle? Påminnelser om alvorlige psykiske lidelser, selvmord og psykiatri. Uvirkelighetsfølelsen. Opplevelsen at du gjør noe som kjennetegner alvorlig psykisk syke. Eksempler på passende eksponeringsøvelser. Lese eller se dokumentarer om selvmord, psykose eller psykisk sykdom generelt. Oppsøke uvirkelighetsfølelsen ved å oppsøke situasjoner som gir angst. Oppsøke uvirkelighetsfølelsen ved å hyperventilere alt du kan i ett minutt. Oppsøk og stirre på forskjellige optiske illusjoner som utløser angsten. Oppfør deg som om du holder på å bli gal. Eksempelvis stirre lenge i speilet mens du skjærer grimaser og snakker til deg selv. Gå med genseren bak frem. Sett deg naken på baderomsgulvet en stund. Katastrofetanke. Jeg holder på å bli kvelt. Mange opplever en følelse at de ikke får nok luft eller holder på å bli kvelt når de får panikkangst.
Denne katastrofetanken får igjen en bekreftelse av selve angstfølelsen, hvor det føles ut som noe forferdelig holder på å skje. Vi kan jo spørre oss selv om det er sånn at vi generelt sett kan være i fare for å få for lite luft. Er det eksempelvis mulig å glemme å puste? Kan angsten gjøre til at man kveles? De gode nyheterne her er at hjernen har veldig sikre systemer for å sikre at vi får nok luft. Du kan teste dette selv ved å prøve å holde pusten. I løpet av svært kort tid vil du få en ustoppelig trang til å puste inn luft i lungene. Og dette systemet fungerer til og med om du er ubevisst, for eksempel når du sover. Det er rett og slett ingen fare for at du får for lite luft, og det er på ingen måte noe du trenger å passe på. Det skjer av seg selv. Hvilke type situasjoner og fornemmelser er aktuelle? Kvelningsfornemmelsen. Fornemmelsen av å få for lite luft. Situasjoner hvor man er redd for at det er for lite oksygen, eksempelvis store folkemengder, trange rom, offentlige transportmidler. Eksempler på passende eksponeringsøvelser. Lese om pust og pustestans. Forsøk å puste gjennom et sugerør som fremmer kvelningsfornemmelsen. Pust så lite du klarer i en tidsperiode. Hold pusten så lenge du klarer etter en hard utpusting. Bind noe hardt rundt brystet. Oppsøk situasjoner hvor en er redd for at man ikke skulle få nok luft. Katastrofetanke. Jeg kommer til å tisse på meg, eller bæsje på meg, eller kaste opp av angst. Det er faktisk ganske så vanlig at man blir livredd for at man skal miste kontrollen over seg selv. På den måten at man tisser på seg, eller bæsjer på seg, eller at man kaster opp når man får angst. Noen ganger grenser denne katastrofetanken inn på en annen type angst, nemlig sosial angst. Fordi det man frykter mest er å bli negativt vurdert av andre dersom katastrofen faktisk inntreffer. Se i vårt selvhjelpsprogram for sosial angst om du ønsker mer informasjon. Generelt sett så er det sånn at angst kan utløse en trang til å gå på do, og mange kan bli kvalme. Så det er ikke så vanskelig å se for seg hvordan panikksirkelen setter i gang her. Hvor angsten gjør at man tenker at katastrofen er rett rundt hjørnet, som igjen gjør at følelsen av kvalme eller at man holder på å miste kontrollen blir enda mer intens, og så videre. Hos noen er det sånn at denne katastrofetanken blir dannet som et resultat av at de faktisk er uheldige og opplever det de frykter. Uhell skjer, og det kan være fryktelig flaut og ubehagelig. Og da er det heller ikke så rart at man setter i gang med sikkerhetsatferder og unngåelse, for å sikre seg at dette ikke skjer igjen. Målet med eksponering her er å bryte opp sammenhengen mellom angstfølelsen og katastrofetanken. Vi kan jo spørre deg, hvor ofte har du vært redd for at katastrofen skal inntreffe? Hvor mange ganger av disse har katastrofen faktisk inntruffet? Er angsten en god indikasjon på at katastrofen vil inntreffe? Hos mange har de opplevd angst for å miste kontrollen, hundrevis, kanskje tusenvis av ganger, men aldri opplevd at katastrofen inntreffer. Da er selve angstfølelsen, med andre ord, en veldig dårlig pekepinn. Det er som at værmeldingen tok feil 100% av gangen. Er det da lurt å stole på den værmeldingen? Er angsten et godt signal på at katastrofen faktisk vil inntreffe? Hva hvis værmeldingen har tatt feil 99,9% av gangen? Burde du da stole på det? Hva vinner du, og hva taper du ved å følge denne værmeldingen? Så er spørsmålet. Er du villig til å utfordre katastrofetanken og oppsøke angstprovoserende situasjoner og følelsen av kvalme eller press på blæra eller i tarmen for å få bort angsten på sikt? Her er noen eksempler. Situasjoner der man ikke kan rømme eller komme seg på do eller kaste opp uten at noen ser det. Transportmidler. Store folkemengder. Følelsen av kvalme. Følelsen av å måtte gå på do. Uoversiktlige situasjoner hvor du ikke vet hvor nærmeste toalett er. Autoritetspersoner eller andre du frykter skal se deg miste kontroll. Eksempler på passende eksponeringsøvelser. Ta kollektivtransport hvor du er låst. Oppsøk folkemengder uten tilgang til toalett. Gå i møter med kollegaer. Sett deg innerst på en benkrad slik at du sitter fastlåst. Drikke mye vann og eller spise lakserende mat før du tar en bytur. Gå på kjøpesenter og oppsøk lukter og sanseinntrykk som gjør deg kvalm.
Vi kan også nevne at enkelte kan være veldig redd for å få panikk av magen som lager lyder, fordi det oppleves som veldig pinlig. Om du kjenner deg igjen i dette, vil vi anbefale vårt selvhjelpsprogram for sosial angst som et supplement. Det var alle eksemplene vi hadde. Som sagt så er du avhengig av å være litt observant og spørre deg selv, hva er jeg redd for? Og tilpasse din egen eksponering så best du bare kan. Når du ønsker, kan du starte neste modul, hvor du vil få enda flere gode strategier å ta med deg når du gjør selve eksponeringen. Vi ses!